Hei, alle eventyrlystne. Bli med meg på en reise gjennom historien til hjertet av Aten, Akropolis. Akropolis, den gamle festningen, troner majestetisk over byen og er et mektig symbol på den greske sivilisasjonens storhet. Vi starter reisen ved inngangen, Propylaia. Disse imponerende marmorsøylene ønsker oss velkommen og gir oss en følelse av å trå inn i en annen tid. Husk, når du går gjennom denne portalen, omgir tusenvis av år med historie deg. På toppen av Akropolis finner vi Parthenon, et tempel viet til gudinnen Athene, byens beskytter. Parthenon er berømt for sin skjønnhet og arkitektoniske perfeksjon. Tenk deg dette. Hver eneste søyle er svagt buet for å skape en illusjon av fullkommenhet. Et vitnesbyrd om de gamle grekernes utrolige dyktighet. Ved siden av Parthenon står Erechtheion, med sine unike karyatider, søyler formet som kvinneskikkelser. Disse statuene bærer taket med en eleganse som er vanskelig å beskrive. De representerer en tid da myter og tro møtte hverdagslivet. Lenger ned i skråningen finner vi Dionysos-teatret, et av verdens eldste teatre. Kan du forestille deg det? Her satt tusenvis av mennesker og så på klassiske skuespill som fortsatt påvirker teatret i dag. Akropolis er mer enn bare stein og ruiner. Det er et sted hvor du kan føle historiens vingeslag. Hver stein, hvert hjørne bærer på historier om helter, guder og vanlige mennesker som levde, elsket og kjempet her. Mens du vandrer rundt, ta et øyeblikk til å nyte den fantastiske utsikten over Aten. Byen har forandret seg mye, men Akropolis står støtt, som en tidløs vokter over sivilisasjonens vugge. Så neste gang du er i Aten, ikke bare se på Akropolis, opplev det. La det inspirere deg, akkurat som det har inspirert millioner før deg. Takk for at du ble med på denne reisen gjennom tid. Vi ses til neste eventyr. Ha det bra.